Velkommen da til den første videobloggen om ost. Og når vi først begynte så tenkte jeg at da må vi begynne med noe litt sånn små sært. Og da drar vi til Spania. Nord i Spania, i området Asturias. Vest for Bilbao, der det en fjellrekke som heter Picos de Europa. Og der har de faktisk laget blåmuggost på i alle begge kanter, nord for og sør for, siden cirka år 1000. Og grunnen til at de har gjort det, det er at hele denne fjellkjeden er gjennomhullet av naturlige grotter. Som er fint og modne ost i. Og disse grottene de har naturlig penicillinbakterier som gjør at blåmuggen setter seg på osten uten at de trenger å gjøre noe spesielt. Så det vi skal prate litt om i dag er en som heter Cabrales, eller Queso de Cabrales, eller Queso Cabrales, eller har litt sånn forskjellig navn. Den ser ganske gammel og brunaktig og guggen ut. Enkelte, og jeg vet ikke hvem disse enkelte er, de hevder at det her er verdens beste blåmuggost, og det kan godt være. Den er ikke min verdens beste, det må jeg innrømme. Og hvis du ikke er veldig sånn inn i blåmugg, så er ikke det her osten du skal starte med, det er helt andre. Så du skal være ganske erfaren ute i blåmuggost før du begynte på den her. Men Cabrales er en spansk ost. Den alltid laget av råmelk. Og den alltid laget på gårdsysteri eller små ysteri. På nordsiden av fjellet. Ut mot kysten. I utgangspunktet så er det en kumelksost, men det kan også lages av ku og geit, og ku og geit og sau. Og gjerne i det vi på norsk kaller vårtniper, da blir alle de tre melksortene brukt. Og det er faktisk den beste osten. Da er den klar ut i august, og kjennere de synes at det er den beste osten. Så sånn, den er tilgjengelig i Norge. Jeg har kjøpt min på fromageri her i Oslo. Og bare måtte det når jeg så den lå i disken. Hvis du smaker på den, så er den ganske skarp. Enkelt vil jeg si at den er usikelig skarp. Den svir nesten på tunga. Så det er jo en erfaring da. Og vi prøvde den litt her tidligere, og det var litt sånn delte mening om det da. Må innrømme oss. Men det er jo et eller annet sånn pirrende med den da. Selv om den svir litt og sitter usikelig lenge. Så hvis du spiser denne osten her, så skal ikke du ha så mange andre oster. Hvis du skal ha andre oster i det hele tatt. Nå er min sønn kom frem til Ålesund, han er landet i Ålesund, han er på tur alene. Så Sandre, han bare ringer og gir beskjed, han er en flink fyr. Det skal han ha. Så hva skal man drikke til? Jeg har faktisk en søt vin fra Jura, som heter Verdens. Og den er fin og søt og fantastisk, og den er 11 år gammel, så den har jo fått lagt det sånn, men den blir faktisk for svak for denne osten her. Lokalt så drikker de Spanias svar på grappa, og det tror jeg er veldig greit. Da er det liksom en røff ost mot en røff drikke, og de nøytraliserer på sett og vis hverandre. Så hvis du skal ha et tips på å få dempe smaken bitteliten grann, hvis du prøver det på denne her, så er det å bruke honning. Det hjelper litt. Sødme hjelper litt på smaken. Så, vel, hvis du er litt sånn små erfaren ute i ost, så kan du prøve det på denne her, og jeg ønsker lykke til.